Ok, så vi har vært gjennom første kvadratsetning. Og andre kvadratsetning, den er som, som følger. A minus B oppe i de andre. Husker jeg, i første kvadratsetning så var det A pluss B. Nå var det A minus B. Og det blir lik A i andre minus 2AB pluss B i andre. Og eneste forskjell her var at det var pluss 2AB på første kvadratsetning. Og igjen, vi skal bevise det for oss selv på to måter. Og det første er rett og slett å regne ut. Så A minus B i andre, det kan også bli sett på som A minus B ganger A minus B. Og igjen så bruker vi det med å gange sammen parenteser. Vi tar første og første. Så A ganger A, det blir A i andre. Og så første ganger andre, A ganger minus B, det blir minus AB. Og minus B ganger A, det blir også minus AB. Husk, vi har en negativ, og det spiller ingen rolle hvilken rekkefølge man ganger det sammen i. Om man sier AB, det er det samme som BA. Og så i hvert fall andre ganger andre, minus B ganger minus B, det blir positiv B i andre. Så trekker vi sammen, og får A i andre, minus 2AB, pluss B i andre. Så der har vi den utregningsmetoden å bevise det på. Men så skal vi på den illustrative, eller i hvert fall den geometriske måten å bevise det på, og det er å tegne en firkant. Fordi når vi kaller det kvadratsetninger, så er det ikke uten grunn. Når man opphøyer noe i andre, så er det rett og slett å finne kvadratet av det. Men det er det samme som å si hvis du har A i andre, det er det samme som A ganger A. Og hvis man ser på firkanten her, som, ja, du kan si at den har arealet A i andre, og da kan vi se på den sidelengda, hele den sidelengda her, som A. Og siden det er et kvadrat, så betyr det jo at alle de andre sidene også har den samme sidelengda, som da også blir A. Og så kan vi gi den en lengde B her. Så hvis vi sier at det her, lengda her, jeg trenger ikke å lage sånn der, vi kan bare gjøre sånn her, så sier vi at den lengda kaller vi B. Og så gjør vi det samme oppi her. Så kaller vi den lengda her også for B. Og hva er det som står igjen her da? Jo, det er jo hele lengda A minus lengda av B. Så husk på at hele den sidelengda her, den har jo A. Og den lengda her har jo B, så den lengda som står igjen her i oransje, den blir jo da A minus B, for det er jo lengda av hele greia, minus lengda av B. Så da får vi også det samme her. A minus B. Det er litt annerledes enn vi gjorde i første kvadratsetning, men metoden er ganske lik. Så hvis vi igjen tar oss og lager oss det kvadratet, det ble litt for langt, hvis vi tegner opp der og bort her, så vil den oransje kvadratet her, oransje kvadratet vil da ha arealet A minus B oppi de andre, og det er jo det som står her, fordi den har sidelengde A minus B og A minus B, så den har den lengda på begge sidene. Og igjen, hvis vi gjør det samme her, så har vi jo sidelengde B på den siden her, og sidelengde B på den siden her. Så her får vi jo B i andre. Vi kan skrive opp A minus B i andre her også. Og det vi får i, og vi kan bruke lilla på det området her, det vi får da, det er jo sidelengde B ganger sidelengde A minus B. Og det er jo det nøyaktig det samme som vi får her, for her har vi jo sidelengde B. Så vi får B, og så har vi sidelengde A minus B her. A minus B, og det ser vi jo herfra, det er jo den samme lengda som står her. Så igjen så skal vi, nå er det jo A minus B vi er ute etter, og det er jo arealet av den firkanten her. Så det er den vi er ute etter å regne ut. Og det kan vi jo gjøre ganske greit. Vi har jo allerede sett for oss at, ok, sidelengda av hele kvadratet, det er jo A ganger A. Så arealet av hele kvadratet, det har vi funnet ut, er A i andre. Så hvis vi tar stilling til det, så kan vi se på det her som,
summen av alle de andre arealene som vi har tegnet her. Så det første vi har, det er jo a minus b i andre. A minus b i andre. Og så har vi to firkanter som har arealet b gange a minus b. Så vi har 2 gange b gange a minus b, fordi vi har to stykk av det arealet. Og så har vi en firkant som har arealet b i andre. Og nå er det jo det uttrykket her vi er ute etter å finne, så vi isolerer det ved å flytte over på andre siden av likhetstegnet. Eller faktisk, siden det er positivt her og nå, så kan vi heller ta flytte over alt det andre. Så hvis vi setter det på en side av likhetstegnet, så vi har a minus b opphøyd i andre, og så tar vi og trekker fra 2b gange a minus b på begge sidene, og så trekker vi fra b i andre. Så det vi gjør her da, er at vi får a i andre, og så trekker vi fra 2b gange a minus b, så vi får minus 2b gange a minus b, og så trekker vi fra b i andre på begge siden. Så vi får minus b i andre. Og hvis du er usikker på algebraen for å gå fra det steget her og ned hit, så er det bare å se noen av de videoene jeg har på det også. I hvert fall, det her er det vi er ute etter å løse, og så skal vi forenkle det litt. Så det vi skal gjøre, det er å gange ut den multiplikasjonen her, altså den parentesen. Så vi får a minus b i andre, er lik a i andre, minus 2b gange a, det er 2ab. Og minus 2b gange minus b, det blir pluss 2b i andre. Og så står det igjen minus b i andre her. Og hvis vi forenkler det, så ser vi at vi har to ledd som har med b i andre å gjøre. Så dem kan vi selvfølgelig trekke sammen. Vi har a minus b i andre, er lik a i andre minus 2ab. Og pluss 2 minus 1, det er jo bare 1. Så vi får pluss 1b i andre. Men vi trenger ikke ha med det 1-tallet, siden... ja. Hvis man ganger noe med 1, så er det jo bare seg selv. Så vi har pluss b i andre. Så her har vi også en måte å finne andre kvadratsetning på, og det her er jo andre kvadratsetning i sin helhet. Så jeg håper denne videoen her hjelper å få en liten intuisjon for kvadratsetningene. De er faktisk greie å ha med seg. Du kommer til å få behov for dem i matematikk. Det kan jeg garantere deg.